En annen ting som vi opptatt av dette med koherens. Og koherens, når vi snakker om tekst, det handler om sammenhengen I teksten. Hvor mange huller eller hvor mye uuttalt informasjon det I denne teksten. Og det sånn at, ikke sant, gode tekster som gode å lese, det selvfølgelig et sånn subjektivt innslag I det, men hvor der må forfatteren legger inn tekstbindinger og gir gode forklaringer og den type ting, så det liksom mindre uuttalt informasjon. Jeg må lese mindre mellom linjene, og da har teksten høy koherens. Nå heter det seg at veien til helvete brolagt med gode forsetter, og det skal jeg gi dere et eksempel på nå. For en del år siden så hadde man en idé om at at det ikke sant, det mange I skolen som strever med å lese, og så hadde noen en god idé om at ok, hvis det vanskelig for deg å lese, du har dysleksi eller strever med noe annet, det tospråklig eller hva det måtte være, så gir vi deg kortere tekster med få lange ord. Ikke sant? Da blir det lett for dem å lese. Og I naturfagsboka fra denne sjangeren, så kunne dette et ekte eksempel, så kunne du se en setning som for eksempel I skogen det mange trær, det mose på bakken. Og her det åpenbart at det ikke så lett å se sammenhengen mellom liksom del 1 og del 2 av den setningen. Det de elevene som ikke hadde lesevansker fikk lov å lese, det var I gammel granskog står trærne gjerne tett, og lite lys slipper derfor ned til bakken. Dette førte at planter som trenger lite lys dominerer undervegetasjonen. Ulike mosarter eksempler på planter som trenger lite lys. Teksten lengre, det mange lange ord, men den forståelig. Ikke sant? Det ikke den. Så tekstens koherens kjempeviktig. Skal vi se på det som regnes som en helt sånn klassisk studie innenfor den litt sånn kognitivt orienterte leseforskningen. Og det en studie av hva slags effekt tekstkoherens har på forståelse og læring. Den så gammel som fra 96, men den lever I beste velgående I dag. Og denne studien her, den består egentlig, eller denne artikkelen består av to ulike studier. De hadde mange hundre deltakere. De var fra 11 til 15 år, og de leste biologi eller naturfagstekster om evolusjon. Tok de utgangspunkt I de ordinære lærebøkene til disse elevene, og så manipulerte de det. Og tro det eller nei, masse forskning viser at lærebøker har ganske lav koherens. Lærebokforfatteren, ikke sant, de har et ønske om at mest mulig kunnskap skal inn, flest mulig kompetansemål skal inn, og så blir det trøkt sammen og kondensert, og man korter ned, og så blir det liksom lav koherens I teksten. Så det de gjorde, de manipulerte de la inn flere eksempler, de la inn tekstbindinger, ikke sant, I motsetning til, I likhet, utførlige eksempler og den type ting. Og I den første studien så fant de, ikke overraskende, at denne manipulerte versjonen, som hadde høyere koherens, den ga bedre leseforståelse enn det tekstet med lav koherens hadde. Hadde de stoppet der, så hadde det ikke vært en klassiker dette her. Så gjorde de studien på nytt med nye deltakere, men da foretok de en kjempegrundig kartlegging både av leseferdighetene og av bakgrunnskunnskapen disse elevene hadde om dette temaet. Og da fant de at for de aller fleste elevene så ga fortsatt teksten med høy koherens bedre leseforståelse. Men resultatet var motsatt for elever med høy bakgrunnskunnskap og gode leseferdigheter. Og det var et litt sånn, ok, hva skjedde her? For det de så da, var at dette I første rekke gjaldt på oppgaver som forutsatte en dyp forståelse av teksten og aktiv bruk av slutninger, altså det å konstruere en helhetlig og god situasjonsmodell og bevege seg fra denne tekstbasen. Når oppgavene liksom mer målte liksom hente ut biter av kunnskap fra teksten, så man ikke den effekten. Og forklaringen på det var at når en tekst har lav koherens I dette tilfellet, så tvang man de gode leserne fra å gå fra autopilot, ikke sant, til liksom bevisst prosessering, fylle disse hullene I teksten, knade sammen, hva kan jeg om dette før? Og det, altså, ikke sant, denne bevisste strategiske prosesseringen, den ekstra innsatsen, den førte til bedre og dypere forståelse. Og så det sånn da at alt fram til nå
eller mye av dette her leser elevene på papir. Det gjorde de i 96. De leste lite på skjerm. Men har det noe å si for denne konstruksjonen av disse mentale modellene om man leser på skjerm eller på papir? Ja, det noe som tyder på det. Vi forskere jo i utgangspunktet alltid skeptiske til enkeltstudier. Det med enkeltstudier som det med svaler, ikke sant? En svale gir ingen sommer, og en enkeltstudie gir ikke særlig sikker kunnskap som med utgangspunkt i forskning eller fra forskerhold. Og en metode som vi på en måte prøver å framskaffe mer robust kunnskap på, det å gjøre meta-analyser. Da tar man, i stedet for å ha en og en studie, så ved hjelp av statistiske metoder, så oppsummerer man funnene på tvers av mange ulike studier. Og dette en sånn ny meta-analyse. Den kom rett før jul, og den heter Don't throw away your printed books. A meta-analysis on the effects of reading media on reading comprehension. Og hva fant forskerne? Jo, de fant ganske mye forskjellig. Og det som litt sentralt å få med seg, og det må jeg kanskje si, at i denne meta-analysen så det 54 studier. Det til sammen over 170 000 elever som med det. Så det, sant? Det ganske stort og robust. Og når de sammenlignet papirbaserte og digitale tekster, så inkluderte de bare studier hvor liksom teksten var helt identisk. Disse digitale tekstene hadde ikke hyperlinker eller krevde ikke noen form for navigering. Sant? Det var nærmest liksom PDF og papir. Sant? Så likt som mulig. Det var bare liksom, forskjellen var skjerm, da enten tablet eller PC eller hva det måtte være, eller papir. Kontekst, altså det var den eneste forskjellen. Og hva fant de? Dette helt umulig for dere å se, det vet jeg. Men jeg kan prøve å forklare dere. På venstre siden her så har dere mange av disse studiene som med. Og så har dere noen sånne blåe streker her. Bredden på den sier noe om standardviken, det skal vi ikke bruke tid på. Men det som kanskje det viktigste disse små, kanskje jeg til og med har en sånn røn. Ja, det her. Disse små ertene eller firkantene, eller hva vi skal kalle det for noe, som liksom den gjennomsnittlige effektstørrelsen i disse ulike studiene. Og så det sånn da at studier som har finnet en fordel av å lese på papir for leseforståelse, der ligger denne blå erten på venstre siden av denne røde streken, og studier som har finnet en fordel av å lese på skjerm, der ligger denne lille erten på høyre siden av denne røde streken. Og man ser jo ganske raskt at hovedvekten av disse studiene så ligger effekten på den positive siden av lesingen. For konstruksjon av en god situasjonsmodell så ser det ut for disse elevene som med i disse studiene, 170 000 til sammen, at gjennomgående en fordel å lese på papir. Og det ser man også her nede, som liksom en oppsummering, en gjennomsnittlig effekt på tvers av alle studiene. Så ligger den noe til venstre for den røde streken. Så på tvers av disse studiene så ser man at leseforståelse til elevene gjennomgående bedre når de leser en identisk tekst på papir, sammenlignet med det å lese det på skjerm. Og det kan vi kalle for hovedeffekten i en sånn studie. At papir ser ut til å gi bedre leseforståelse. Men i sånne meta-analyser, for det må jo modereres et sånt bilde, så leter man jo også etter såkalte moderator-variabler. Altså tredje variabler som kan gå inn og påvirke dette her. Og det har de lett etter å funnet. De hadde jo en hypotese om at kanskje forskjellen mellom tekstbasert lesing og skjermbasert lesing var større for kanskje ja, si 20 år siden enn i dag. Og bakgrunnen for den hypotesen var jo at for 20 år siden så var man ikke så vant til å lese på skjerm, og dermed ville forskjellen være større, mens blant unge lesere i dag, som jo har vokst opp med skjermen, så behersker de sikkert leke godt. Det de fant var faktisk det motsatte. At fordelen i favør av å lese på papir blir større jo nyere studien er. Det skal komme noen ulike forklaringer på dette her. Så det en sånn moderator. Hvor gammel studien? Forskjellen var mindre for 20 år siden enn den var i dag, ser det ut til. Tid til lesing. Så ser man at forskjellen, altså denne fordelen i favør av papir, den forsvinner når deltakerne får god tid på lesingen. Det først og fremst når hvor de har liksom kort tid på å lese, eller de leser under tidspress,
da ser man en betydelig forskjell, eller en, I hvert fall en statistisk signifikant forskjell, som vi sier, I favør av papir. Når de får lese I eget tempo og får lese god tid, så ser denne effekten ut til å forsvinne. Og så det sånn at en skjerm heller ikke en skjerm. Denne fordelen av å lese på papir først og fremst når man sammenligner med det å lese på en PC-skjerm. Ulike håndholdte devices, tablets eller mobiltelefoner eller hva det måtte være, da forsvinner denne forskjellen. Det viktig å si at I denne metaanalysen så det langt flere studier hvor de leser på PC-skjerm, så det har noe med liksom den, hva skal vi si, utvalget håndholdte studier mye mindre, så det kan ha noe å si, men I hvert fall med utgangspunkt I den tilgjengelige forskningen, så ser det ut at, at papirfordelen blir borte. Og så det heller ikke sånn at en tekst en tekst, fordi at forskjellen I leseforståelse I favør av papir, den ses når elevene leser fagtekster, eller en kombinasjon av fagtekster og narrative tekster, men ikke når de leser bare narrative tekster, skjønnlitterære tekster. Så det primært med hensyn til denne lesingen av fagtekster, jo, som man jo bruker mye tid på I skolen selvfølgelig. Og så det dette med lengden på teksten. At fordelen I favør av papir stor når elevene leser lange tekster, altså man må begynne å scrolle og bevege seg nedover et digitalt dokument. Teksten kortere, så ikke denne forskjellen systematisk til stede. Så det noen ting som modererer dette store bildet om at papir best, liksom, hvis man kan si det sånn. Og hva mulig forklaring på dette her? Klokka går fort, se. Ja, det ulike forklaringer på det. Det ene the shallow processing hypothesis, som sier at fordi at en sånn type digital lesekontekst som man opptatt av I dag, og dette kan på en måte være noe av forklaringen for at disse nyere studiene gir en liksom, større fordel I favør av papir, jo at en sånn digital lesekontekst som mange elever opererer hele tiden, ikke sant? Det raske svar, man scroller, man multitasker, man gjør mange ting på en gang, som gjør at man ikke får, hva skal vi si, liksom denne vedvarende oppmerksomheten mot bare teksten. Det så mye annet som skjer. Så vi på en måte vender oss til en litt sånn rask og overfladisk prosessering av teksten når vi leser på skjerm. Og så ser man også, det også gjennomgående I ganske mange studier, at det ser ut at elevene I mindre grad klarer å på en måte kalibrere sin egen forståelse. Hvis du lar elever lese tekster på skjerm eller på papir, og så spør man liksom, hvor godt forstod du denne teksten? Eller nå skal du få 6 spørsmål om innholdet I denne teksten, hvor mange av de tror du kan? Så ser det ut som at den kalibreringen, altså vurderingen av egen forståelse, mer presis når de leser på papir enn når de leser på skjerm. Og det kan jo ha med denne litt sånn hurtige og overfladiske prosesseringen, så sitter du, altså, vanskeligere å vurdere sin egen forståelse. Så det en viktig forklaring antagelig på disse resultatene. Og så snakker man om den haptiske opplevelsen. Ja, det et litt sånn rart ord. Men det handler jo om at når du leser på papir, eller leser en bok, så det noe med liksom tyngden av boka, følelsen av boka, teksturen av boka, det å bla, ikke sant? Det gir en form for rikere liksom, leseopplevelse. Fordi at når vi lager disse mentale representasjonene våre, situasjonsmodellen, så dette minnestrukturer. Og med disse her mer sånne taktile og haptiske erfaringer, så får du rett og slett flere liksom, knagger å henge innholdet på. Ja, det husker jeg, det var på øverst på den siden, ikke sant? Den her liksom fysiske følelsen av en digital tekst annerledes, og det jo, viser ikke sant, dette med hva teksten? Hva begynnelsen og hva slutten på en digital tekst? Så det ser også ut til at det kan være en forklaring, at vi rett og slett får en, kanskje en litt sånn skrinnere minnerepresentasjon av å lese på skjerm, fordi at vi har ikke disse mer sånne fysiske, taktile representasjoner som vi kan knytte til situasjonsmodellen vår. En ting som elever gjør mye på skjerm, det å være på internett, og det skal vi gå over til nå. Og det vi vet fra forskning, og det man trenger kanskje ikke være forsker for å si det, jo at internett I dag den viktigste informasjonskilden for barn og ungdom, I hvert fall I den vestlige verden.
Og vi vet også fra forskning at det store flertallet av ungdom, men også ganske langt nedover i mellomtrinnet, bruker internett daglig i forbindelse med skolearbeid. Så dette noe de bruker, og de bruker det mye. Og internett rommer jo selvfølgelig alt. Den rommer alt fra håndballbloggen til datteren min, til liksom solide forskningsressurser fra Harvard og alt imellom der. Og det ikke sant, det udiskutabelt at det viktig for elever i skolen. Det ikke noe å lure på. Og så det sånn da at det å bruke internett har noen helt åpenbare fordeler for elevers læring. Det helt banale og helt åpenbare selvfølgelig at man har informasjon om nesten alt på godt og vondt. Så det et informasjonsmangfold som det selvfølgelig vil være helt idiotisk å ikke bruke aktivt i elevers læring. Og når det gjelder selve leseren, eleven, så vet vi at det internett gir en helt annen type lesekontroll enn det å lese for eksempel læreboka gjør. På nettet så bestemmer man i større grad rekkefølgen, så man lager sin egen tekst. Det kan man jo for så vidt gjøre med læreboka, man har bladet seg litt sånn frem og tilbake, men de fleste, liksom, en bok jo liksom, du starter, så jobber du deg utover. Så denne leserkontrollen med hensyn til rekkefølge, det forskning vist at gunstig. Og så det selvfølgelig veldig lett å gå i dybden av noe du finner som spennende. Klikker deg videre, og så lærer du mer om det. Og så det også dette med at informasjon på nettet presenteres i ulike medieformat. Skal vi komme tilbake til litt mot slutten. Man har jo hatt en hypotese eller en tanke om for eksempel at hvis du strever med lesing, så jo nettet helt genialt. Ikke sant? Du får lydfiler og bilder og videosnutter, animasjoner og interaktive grafer og alt mulig som kan støtte deg i leseforståelsen. Og så vet man også at lesing på nett kan, og det har jeg gjort litt fett her, det kan gi en dypere og mer fleksibel forståelse. Og når vi viser det dypere, så handler det om at nettet liksom per definisjon en lesekontekst med lav koherens. Det en forskjell på å lese om et tema basert på 6 nettsider, enn å lese det i læreboka. For i læreboka så har liksom en forfatter en struktur og den type ting. Når du går innom ulike nettsider, så må du selv fylle hullene mellom disse ulike nettsidene. Ikke sant? Det en ekstrem lesesituasjon med lav koherens. Og vi vet, for eksempel fra denne studien til McNamara og en lang rekke studier som kommer etterpå, at i hvert fall gode lesere med mye relevant bakgrunnskunnskap, de kan få en dypere forståelse når de jobber på nettet. Og så blir den mer fleksibel i den forstand at en del forskning har vist at når vi baserer på forståelsen på ulike nettsider eller multiple tekster eller multiple kilder, hva vi kaller det for, så liksom abstraheres innholdet, så det knyttes ikke lenger til en bestemt tekst. Og derfor så har man sett at det liksom lettere å ta den med seg til nye situasjoner, fordi at kunnskapen liksom blir ikke låst til en spesiell tekst. Og så vet vi at i hvert fall ganske mange elever synes det liksom morsommere, det mer interessant, det mer spennende å være på nett og finne ting, enn det å finne den samme informasjonen i en bok. Så det har noen åpenbare fordeler. Det har det. Men så har det også noen utfordringer når de skal brukes i læringsarbeidet, og vi skal begynne med et eksempel. Hvis vi tenker oss en elev i 10. klasse eller 1. klasse på videregående, eller hva det måtte være, som holder på med en eller annen oppgave om UV-stråling av helse. Hva slags effekt har UV-stråling fra sola primært, eller solarium, på helsa vår? Står det noe om det i lærebøkene? Men sitter man hjemme, så det naturlig nok at man også går på nett for å sjekke det. Og googler soling av helse. Man får 46.100 treff på norsk. Og her det oppslag fra forskning.no, Helsenorge, VG har vi her, Statens strålevern, kreftforeningen og så videre og så videre. Og hvis vi ser på 6 av disse sidene som blant disse 10 treffene, så ser de sånn ut. Og hva inneholder de? Jo, det var 2 av disse treffene, de som markert blått, de inneholder ganske sånn nøytral, litt sånn akademisk orientert informasjon. Det fra Helsenorge og fra Statens strålevern. Hva UV-stråling? Hvilke typer UV-stråling har vi? Hvordan måler man det? Og så videre. Disse som har markert grønt, det det informasjon som sier at vi soler oss alt for lite. For sola en kjempeviktig kilde til vitamin D.
Og D-vitamin, viser man i denne studien her, det motvirker kreft i indre organer. Så liksom rådet at i hvert fall noe, ikke sant, dropp solkremen, gå ut i sola en halvtime, det liksom viktig i et sånt helseforebyggende perspektiv. Og så har du disse to som har markert rødt, da, som sier at soling, det ikke bra i det hele tatt. Soling, det gir økt risiko for basalcellekreft og føflekkreft, altså hudflekkreft, så det ikke noe man må gjøre. Og der de her sier at om vinteren så bør nordmenn sole seg, ta litt solarium nå og da, så sier man her at det ekstra farlig. Du ser at denne eleven kommer i en litt sånn kinkig situasjon. Ja, soling sunt, eller det farlig? Hvordan skal man håndtere det? Hvordan håndterer elever det? Hva vet vi om det? Nå prater jeg meg forbi alle bildene mine her. Jo, vi vet faktisk ganske mye om hvordan elever håndterer den type motstridende informasjon. En ganske vanlig, og dette forskning som er gjort på elever fra faktisk ungdomsskole og helt opp i høyere utdanning. Det ene jo at man rett og slett leser hver av disse tekstene eller hver av disse nettsidene som liksom øyer for seg selv. Så man kan ha en god situasjonsmodell fra tekst 1 og en god situasjonsmodell fra tekst 2 og fra tekst 3 og 4 og 5 og 6, men man integrerer det ikke. De blir liksom stående som hver sine øyer uten at man knytter det sammen. Og resultatet selvfølgelig en mangelfull eller fragmentert forståelse av et ganske komplekst tema, soling og helse. Så det en strategi som ganske mange elever bruker. En annen strategi at man gir en av tekstene en veldig klar forrang. Den sluker de andre tekstene. Og så det liksom situasjonsmodellen, for eksempel fra nettside 6, som tar hele potten. Og noen ganger så kan det være en veldig god strategi, fordi det klart at elever finner mye rart på nett som hverken kredibelt eller relevant, så det ikke sånn at alt man leser skal med. Men i vårt tilfelle, hvor alle disse 6 tekstene var ganske relevante, så vil også en sånn tilnærming resultere i en forståelse som ikke liksom koherent, eller som ikke liksom fyldiggjørende, eller som ikke dekker dette temaet. Manglende forståelse, og dermed også manglende læring. En tredje variant, som ganske kompleks, men som også en del elever klarer, i hvert fall med litt trening, at man lager det som vi kaller en dokumentmodell. At man legger nærmest et nytt lag opp på denne situasjonsmodellen. Man kaller det dokumentmodell for å skille det fra liksom hver av disse enkelttekstene. Det liksom en overordnet situasjonsmodell over hele dette temaet, hvor man trekker med seg liksom både de ulike perspektivene, kanskje noen ganger vil man også her ha med liksom de ulike kildene for å holde dem fra hverandre. Ikke sant? Noen sier, eller side A, eller side B, eller statens strålevern sier, mens, og så videre, og så videre. Og en dokumentmodell basert på de 6 sidene her vil kanskje si noe sånt som at UV-stråling en form for elektromagnetisk stråling som kommer fra sola. Det ulike typer UV-stråling. Eksponering for UVA-strålen gjør oss brune, men øker også risikoen for hudkreft. UVB-stråling stimulerer produksjon av melanin og opptak av vitamin D. Et høyt nivå av vitamin D funnet å virke forebyggende for kreft i indre organer. Forskere imidlertid uenige om moderat soling en god og trygg kilde til vitamin D. Man klarer å favne de ulike synene og se at okay, her handler det kanskje noe om grad av soling, hvor mye det hvordan du skal tildekkes, at det har noe med intensiteten i UV-strålingen og så videre. Man håndterer den uenigheten.